Jeg heter Christer. Jeg er seksjonsleder for Maritim innsatsseksjon i tollområdet Vest. Her på Maritim innsatsseksjon så driver vi kontroll av vareførsel og skip som kommer sjøveien. Varestrømmen går jo kontinuerlig inn over grensene, også den ulovlige varestrømmen. Vi tar ikke alt, men det er utrolig viktig at vi er der og tar det vi kan. Smugling under vannlinjen er ikke et nytt fenomen, det er noe som har eksistert i ganske mange år. Som tollinspektør i den seksjonen her, så er jo et sånt skrogsøk, eller søk generelt med ROV, bare en av veldig mange forskjellige arbeidsoppgaver som vi har. Men med det bildet vi ser i Europa og verden, så er dette en veldig aktuell ting vi er nødt til å prioritere. Da er det veldig bra å ha et utstyr som vi vet og vi kan stole på. Og i tidligere kontroller så har vi vært nødt til å bedrive denne type inspeksjoner ved bruk av samarbeidspartnere sine dykketjenester. Det som en anskaffelse av eget ROV-system gir til oss, er mulighetene til å drive disse her kontrollene mye hyppigere. Vi kan gjøre dem med like god kvalitet, og vi kan sørge for at vi får økt antallet kontroller på denne type objekter som vi mistenker kan være utsatt for denne type aktivitet. Jeg er en av tollinspektørene i Maritim innsatsseksjon i Bergen, så jeg er en av de som kommer til å kjøre disse nye ROV-ene. Med den ROV-en her så vil den oppgaven kunne gjøres enklere. Det er alltid kjekt å få nytt utstyr. Det er nymoderne, og det er gøy å kunne videreutvikle sine egne ferdigheter også med ROV-kjøring og drive skrogsøk og egentlig gjøre et samfunnsoppdrag som du vet gjør en stor forskjell. Det er mer fleksibelt utstyr enn det vi har tidligere. Det virker som det har et større potensial. Så med denne ROV-en så vil det føre til at kontrollene vi gjør blir enda høyere kvalitet. Med den kapasiteten som vi får med denne ROV-en, så vil vi kunne søke mer helhetlig bilde på de skrogsøkene som vi gjør. Noen av hovedoppgavene våre det er å hindre ulovlig og restriksjonsbelagt vareførsel. Og at vi er nødt til å fokusere på det som skjer under vann, og ikke bare over vann. Det er gjerne der vi gjør de store beslagene, og det er meningsfulle med å beskytte grensen. De gangene vi ikke finner noe, så er det viktig at vi er sikre på at vi har en grundig god kontroll, at det faktisk ikke er noe under vannlinjen. Ja, Tolletaten beskytter jo Norges grenser. Det blir sannsynligvis viktigere og viktigere. Det er mye som skjer i verden rundt oss. Tolletaten, andre land bemanner opp og øker ressursene, og da må vi også gjøre det i takt med det. Så sånn sett blir vi en del av totalforsvaret av Norge nå. Varestrømmen går jo kontinuerlig inn over grensene, også den ulovlige varestrømmen. Vi tar ikke alt, men det er utrolig viktig at vi er der og tar det vi kan. Da er det veldig bra å ha et utstyr som vi vet og vi kan stole på i de oppgavene.